alle sammen, hvordan går det med dere? Jeg håper det går bra med dere, det går bra med meg, det går bra med meg, det går bra med deg, det går bra med meg. Den her, ja, om Siri var mensen, det var en sketch. Folk likte det veldig godt, og så har jeg, ja, pranks, slår han veldig godt også. Du må ha utrolig vilje til å lykkes. Det er jo nå etter hvert folk som tjener godt med penger, men det er fortsatt ganske få. Men det blir flere og flere, og det kommer til å bli flere de neste årene. Vi ser jo at de store blir ofte større, og så er det vanskeligere og vanskeligere å bli stor. Hvis du virkelig kjører på med YouTube, så kan du leve av det. Men du må ikke tenke på penger fra dag én, fordi det jeg merker at takk Gud for at jeg ikke gjorde det. Fordi altså, det har så mye å si måten du er på og måten du gjør ting på. Og man ser jo fra en seers perspektiv hvis du virkelig brenner for det. Til og med sånne rare, til og med shoppingtips liksom. Altså hvis jeg er sånn imellom to outfits, så hjelper de meg. Så ja, vi har et veldig closed forhold. Du vil at det skal være kult å se på og fengende, og det tar veldig lang tid. Fordi folk tror at det er sånn, ja, YouTuber, du kan jo bare legge ut. Eller filmer, legge det ut. Men det er ikke bare å legge ut, du må være aktiv på alle sosiale medier. Du må være aktiv og med følgebasen din. Altså det er på en måte en hel jobb uten å tenke at det er en jobb, og det er det som er litt deilig for meg, fordi jeg tenker ikke på det som stress, om det gir mening.